Det som får meg til å smile mest er Vanessa Rudjord, altså. Ja, full av futt og godt humør til en party. Bare tullete. Nei, mener det. Ok, da velger jeg å svare barna mine. Altså, beste beauty-tipset mitt jeg kan gi, da, det er å blande make-up-krem med skimmer. At du tar like mye av hver, blander det på hånden først før du legger det på. Fordi jeg synes veldig mange legger litt sånn for tett sminke. Og jeg pleier alltid, Armani har en sånn perfekt sånn fluid share som jeg alltid blander i foundation. Og da blir det litt mer naturligt. En ting jeg ikke kan leve uten, det er datteren min. Ja. Enkelt å svare på, så jeg tok det før. Jeg kan fint leve uten de, så jeg tror ikke heller å velge. Det er så vanskelig, fordi man blir jo helt sånn... Det må jo være mobilen, det er jo veldig kjedelig svar, men det er jo det. Det plagget jeg bruker mest er uten tvil jeans, og da er de svarte og stramme. Det bruker jeg nok nesten hver eneste dag. Ja, det plagget jeg bruker mest, er det strømpebukse? Jeg lurer på om det er det. Eller er det truse? Nei, men jeg går som regel alltid i strømpebukse, så tar jeg enten en kjole utenpå eller et skjørt, eller en stor genser. Det fineste stedet jeg har vært i hele mitt liv, det må vel være... jeg tror jeg vil si... Nei, Eden Rock, herregud, det er lett. Bidragsplassen Ever, jeg lurer på om det er Kamalaya. Det er en resort på Koh Samui i Thailand. Men jeg vil også... Der har jeg også vært. Ja, vil jeg skyte inn? Jeg vil skyte inn at... dette her høres ut som jeg sier for å smiske med heimbygda, men jeg mener oppriktig talt at Stranda er en av de fineste plassene i hele verden. Åh, jeg har mange Oslo-favoritter. Jeg vil si at jeg elsker maten på Nedre Forsgård. Og så elsker jeg å sitte på Lille Herborgen når det har blitt litt sånn, begynner å bli litt kveld, og at det er fint vær, og spiser sånn skalddyr-plateau. Jeg elsker acai-bowlen på The Juicery. Og så hashtag spons. Nei. Og så elsker jeg Benjamin. Le Benjamin. Ja. Le Benjamin, eller Le Benjamin, som jeg har venninne som sier. Hvis jeg har kun 5 minutter på meg på å møte vennegjengen min, da... Ok, først sjekk alltid om det lukter svette. Det er det aller viktigste. Så jeg tror jeg sjekker det superkjapt. Kanskje jeg må vaske meg litt. Pusse tennene, det er veldig viktig. Det er faktisk viktigere enn solpudder. Fordi dårlig ånde, det er aldri bra. Og så tar jeg hår opp i en sånn dult, for det går lett. Mascara og sånn solpudder. Jeg rekker det på 5 minutter. Og jeg har veldig mange sånne kjoler som jeg er glad i, som funker uansett, enten det er på dagen, eller på kvelden, eller hva som helst. Så da tar jeg som regel en liten kjole fra Reformation. Og ja. Noe høye hæler bruker du vel? Ja. Ja. Hvis jeg bare har 5 minutter på meg og skal kle på meg, for jeg skal ut og liksom let the dogs out, så ender det som regel opp med et svart skinnskjørt og et eller annet oppe. Jeg har et sånt skjørt som passer til absolutt alt, synes jeg selv da. Da gjør jeg ingenting med håret. Da kjører jeg denne her, strikken igjen, ut, og så tar jeg den av ut på kvellinga. Ja, og så mascara. Ellers bruker jeg ofte å sminke meg på vei dit jeg skal. Det synes jeg er veldig rart, fordi jeg kjenner en del folk som kunne aldri tenkt seg å sminke seg på trikken eller gjort noe sånt. Da er de helt sånn, det hadde jeg aldri gjort. Ja, det er litt ydmykende. Det synes jeg er rart. Ja, det er litt flaut. Men, nei, jeg synes det er rart at folk bryr seg. Ja, men det er akkurat som når noen skal se deg sove. Det er, sånn, altså, det er mye verre de som tar med seg sånn full, kjører fullt hamburger og chipspåse på trikken. De har lyst til å murde da. Det er litt sminke, det er jo bare fint, tenker jeg. Jeg synes alltid det er flaut å sitte bak i teksten og sminke meg, for jeg føler at tekstsjåføren tenker at jeg liksom er med fin for han. Hæ? Jeg trodde du skulle si, da tenker tekstsjåføren at jeg er hore. Nei, hvis han sitter og kjører bil, og så ser han i speil at jeg sitter der bak, sånn, da blir jeg skjemse litt. Så jeg prøver å sette meg på andre siden, slik han ikke får meg i sladre speilet.
Hvis jeg kunne bare velge en emoji for resten av livet, så har jeg forelsket meg helt til den der med stjerneøyene. Jeg vet ikke hva det betyr egentlig. Et rødt hjerte. Fordi tenk hvis noen dør, så kjører du det. Kjører du da stjerne? Hjertet kan brukes til mye mer. Ja. Nei, det ble rødt hjerte. Ja, ok. Funker. Ja, da tappte du. Mm.